Kids, I'm gonna tell you an incredible story. The story of how I met your mother. It's kind of a long story, Quinn. Gonna take a little bit longer than a minute. Have you met Eric? Have you met Mathias? Og hjertelig velkommen tilbake til How I Met Your Podcast og historien om Night Vision, episode 6, sesong 9. Ja, og nå det fredag 1.00, 45 timer før bryllupet. Ja. Egentlig så det jo søndag, men jeg vet, jeg skjønner hva du mener. Ja. I serien. Ja. Så det... 45 minutter, nei 45 timer før bryllupet. Ja, 45 timer før bryllupet. Forrige episode var det i 3 timer på en måte. Så da brukte de 3 timer på å komme liksom for Ted og snu seg rundt og fikse en ny gave til Lily og rappe han og alt blant sånt og bestille levering til Marshall med pizza langs veien. Og så spilte de jo poker også, så det tar jo litt tid også. Ja. Det ganske... Men samtidig, det litt realistisk tidsperspektiv også. Ja, for det pokerlag, sånn sett så høres det jo ganske riktig ut med hvor lengden på et pokerlag i hvert fall, i tillegg til alt det andre. Mm-hmm. Men det viser hvor fort Ted snudde seg rundt og gjorde ting. Ja. Så det er en god ting. Ja, ingen andre hadde gjort det så fort. Nei, han visste vel nøyaktig hvor han skulle gå. Mm. Det er nice, det er nice. Godt jobba av Ted der. Ja. Mm. Og da kan vi jo starte litt mer på hva som skjer i denne episoden her. Det handler jo om valg og sånt. Gjør de riktige valgene. Ja. For det starter med barnet vil hjelpe Ted med å få seg noe. Mm. Og da ser vi jo først en scene fra Indiana Jones hvor Ted velger feil og dør. Og da dukker det også opp en gammel mann som sier at you chose Polly. You chose Polly. You chose wisely. Her en av de få episoder jeg faktisk hadde notert meg ned antall timer før bryllupet. Ja. Og det ikke mange det gjør på. Nei. Der har redd brannalarmen går ut forbi. Det er sikkert at de tar å lage mat og sånt, og da skjer det fort. Så jeg gidder egentlig ikke å bry meg, men det kan være at det... Ja, det er nok litt utslag her, så... Så jeg beklager for det, men de håper de tar nok... Snart av brannalarmen. Ja, ah, der. Da stopper han. Det så intenst sånne brannalarmer. Ja, men det gjerne for at folk skal våkne og sånn, så... Ja, det fytte grisen. Det skjærer inn i øynene når det er i samme rom. Ja, og du hører den når den går. Ja, og de er jo seriekoblet også, så... Jeg har jo ikke brannalarmen på rommet mitt lenger, fordi den tuller så mye. Jeg føler at det er ingen steder som funker brannalarmen som de skal. Nei, er det ikke det ene, så er det det andre. Mhm. Så jeg har noen deksel til brannalarmen, ikke mer enn det. Nei. Ja. Sånn kan det gikk. Bra at de ikke kommer opp til brannvesen, da. Da hadde utrykning så ofte, da. Ja, og utrykning uten brann er vel ikke dem så veldig glad i. Yes, jeg har hatt utrykning av de liker, det er vel utrykningslag. Ja. Yes. Men Ted får jo råd om at han må, det er veldig viktig ikke med å ende opp på fredagen, siden den han er på fredagen, er den han kommer til å bruke helga på. Og da snakker jo barnet om 3 forskjellige jenter eller noe sånt. En er jo Cassie, og så er det, hva heter de 2 andre nå igjen? Sophie og Grace. Ja. Eller Sophia og Grace.
Og vi får jo se en sånn der ja, med den hellige gral eller et eller annet sånt greier. Der basically da bare at de skal finne den rette koppen å drikke av, og det samme med Ask og Ted. Og Ted, han fordufter jo på grunn av det. Mens barnet tar en liten slurk, og så begynner han å spille elgitar. Ja, det er jo det han alltid gjør i tilbakeblikket, nesten virker det så. Ja, han er glad i det. Er det bare sånn at de skal vise at Neil Patrick Harris kan spille gitar, eller noe sånt? Jeg hadde ikke forundret meg om det er noe han fikk inn i manus heller. Ja, det er noen ganger at de gjør sånt. I The Office så er jo han som spiller Michael Scott, han er utrolig flink i skøyteløper. Nå. No. Så derfor får de han til å gjøre noen ting på isen innimellom. Og jeg tror det er mye ved tanke på den skuespilleren. Han tilpasser gjerne litt fra skuespillerne hvis de har noen talenter de kan bruke. Og den ridderen, han kom jo frem hele tiden. Han bare hånte Ted i denne episoden. Og han startet liksom med Cathy, I choose Cathy, og så You chose Pauly. Og det er liksom, hvor skal de være og sånt, og jeg ender opp med dining room, ble det vel? Ja, dining room er det. Yes, og You chose, og det var mye vi sa. Og så dukker han opp etterpå Pauly, der når jeg ser at det er foreldrene til Cathy er der. Så det er jo det alle har lyst på første gang de er på date med noen, liksom så vil de møte foreldrene med en gang. Ja, og og Ted vil jo komme seg unna. Jep, og Ted får jo Cathy til å ta jobbtelefonen, og ja, hun får sparken, og alle hater hun, og ungene hater hun, og alt mulig. Så hele kvelden er ødelagt, og så kommer Ted med meaningless something, meaningless socks, da. Prøver å hinte til sex, og så, ja. Skal de jo prøve å ha seg, men det går jo ikke så veldig bra det heller. Fordi hun gråter og gråter og gråter og gråter. Og så mister han jo sjansen på de andre jentene på grunn av at, ja. Folk har sett han med Cathy og, ja. Ting er bare ødelagt, men dette er jo egentlig bare bra at han ikke endte opp med noen andre, siden da kan jeg dette ha ødelagt for når jeg skulle møte mora. Ja, og i tillegg så var det jo eksen til Cathy som endte opp med Sofia. Ja. Det er jo typisk. Og da prøver jeg seg først på Sofia. Selv om hun er taken, og det er jo ikke så lurt. Og så kommer Grace, men da har jo alle sett dere sammen og forskjellig sånt. Dere er liksom the couple of the weekend og alt der, og nei. Uff. Ja, fordi samtidig som alt det der skjer, så skal jo Barney og Robin, pastoren kommer jo på hotellet. Jep, Vampire in the Daylight. Og, ja. Og Barney og Robin har jo brukt historien om hvordan Lily og Marshall møttes for å få han til å vie dem. Ja, for de synes at det er mye bedre enn dem som mest opp, sorry. Og det, altså ja. Lily, hun får jo vite det utifra at hun forteller sin historie, og, det, og da blir han jo sjokkert på grunn av at han mener at hun har stjålet historien til Barney og Robin. Og da tar Lily revansj og stjeler dems historie. Og overdriver selvsagt litt og oppskiller sånt. For å pire de litt opp og sånt. Og da avslører jo Robin og barnet i seg med at det er jo dems historie. Og de for presten nekter jo da å vie dem, så de går på kontoret for å snakke med dem og prøve å overtale han til å vie dem allikevel. Og det er ikke mulig.
Og de må finne seg i en ny kirke. Og så tar de etter hvert at men jeg bryr meg ikke om dette her, og jeg er glad for at vi putter dette her rommet på liste av sted med at sex og forskjellig sånt. Og da har de jo egentlig drept han. Ja, for da han blir jo sittende måpende, og de blir litt sånn her, hallo. Og så går Barney Gull bort og pirker på han, og da finner de ut at han er død. Ja. Og det er jo, hva er det, onkelen til Cassie eller noe sånt? Ja. Så hun har ikke hatt en lette weekend, du. For det er, når Grace kommer, så prøver jo Ted først å gi henne en drink. Og så sier Barney og Robin at presten er død, og Ted foreslår at han skal ta en skål for presten. Ah. Og det er jo da Cassie sier sånn, ja, hun sier jo det at det er onkelen min død, og så begynner hun å grine. Mm. Og da kommer jeg gjennom at trøste hun og sånt. Ja, så da blir det ikke noe med Grace heller. Jep, og det er vel når hun er som har laget dere lydene i senga, vet du. Og så ja, er jo, det høres ut som en night. Bilalarm. Ja, og den bilalarmen, den har jo gått gjennom hele serien. Ja. Så det er vært en running gag. Men han sier jo, she shows Wesley! Ja. Det var herlig. Og så har det jo vært, i bakgrunnen av alt dette, så har jo Marshall prøvd å øve sammen med Daphne på hvordan han skal si til Lily at han har fått tilbud om dommerjobben. Ja, og så... Ja, og da er liksom... start over, og liksom... What the damn hell? Og liksom, hun blir litt irritert over at du har ikke, liksom, du har ikke fortalt det i det hele tatt. Eller du tok jobben. Ja, for det er jo her vi får vite at Marshall har sagt ja uten å snakke med Lily. Ja. Og da har jo Daphne tatt og sendt melding til Lily. Og i det øyeblikket vi har sagt det, så ringer telefonen. Og episoden er slutt. Ja. Og snakk om å slutte på en cliffhanger. Ja, så Marshall sitter vel der i frykt. Ser man, når man ser denne sesongen første gang, den er sykt spennende. Ja, du... Og det avslutter sånn her, sånn her, ok. Mm. Det er helt sykt. Så de hadde en god cliffhanger der. Mm. Brysj. Yes. Ah, det er bra. Og da kan vi vel hoppe til Wall of Shame, Wall of Game. Ja. Oh, Walk of Shame, Walk of Game. Og da lurer jeg på hvem du har på Walk of Shame. Der har jeg Marshall. Det er litt med tanke på... Han har jo ikke bare fått et tilbud om en dommerjobb, men han har jo takket ja til den dommerjobben uten å snakke med Lily, og han har jo fortsatt ikke sagt noe som helst til Lily. Mm-hmm. Ja, jeg hadde egentlig Ted, men jeg skjønte jo nå i ettertid at det er egentlig Marshall som bør ha den. Så egentlig er jeg helt enig om at Marshall skal ha den. Og så, ja. Wall of Game. Der har jeg Lily. Det var litt med tanke på... Hun sier jo ikke noe til presten først med at Barney og Robin har løyet. Og så ender hun opp med at hun tar igjen ved å stjæle historien til Barney og Robin. Og da avslører jo Barney og Robin seg selv. Så Lily sier jo teknisk sett ikke noe til presten. Hun prøver jo for å være en god venn, selv om hun vil ta litt payback. Ja, og jeg har faktisk god Lily på game. Ja. Så det gjør saken vårt veldig lett. Legendary moment, så har jeg Marshall som øver på å fortelle Lily at han skal bli en dommer. Ja. For der går det bare start over. Jep, og så, what the damn hell? Jeg har Ted som trøster Cassie samtidig som han hører at Sofia har sex og at hun høres ut som en gammel bil her. Ja. Men det er litt spesielt banneord, siden det er jo egentlig, hva i helvete faen? Ja, for jeg har ikke akkurat noen gode norske ord for det, i hvert fall. But that damn hell! Yes. Herlig, herlig. Ok, hva skal karakterer du satt deg på?
Jeg har satt en åtter her også. Ja, jeg har faktisk satt meg på en 20-er, men jeg kan se, men da går man opp på 8-eren, følger regelboka. Ja. Så da er det jo, det er ikke noe å lure på. Til nå så er sesongen enda under sesong 8. Den er på 8,3. Sesong 8 er på 8,4. Ja. Men jeg har fortsatt mange episoder igjen, så det kan jo gå begge veier. Ja, det er sant. Hvordan kommer sesongen dit til å ende opp? Det blir spennende å se, det blir spennende å se. Og da er det bare til å si tusen takk for at du hørte på. Enten om du hørte på oss live på Twitch, eller i opptak på Spotify, iTunes, YouTube, hvor enn du liker å høre på podcast. Sjekk ut linken i beskrivelsen, spesielt discord.nordomedia.no. Og jeg er Mathias. Og jeg er Erik. Dette har vært historien om Night Vision, episode 6 i sesong 9. Of How I Met Your Podcast. Kids, I'm going to tell you an incredible story. The story of how I met your mother. It's kind of a long story, Quinn. Going to take a little bit longer than a minute.